smältan. Ja, så bra! Ja! Trenger du hjelp? Ja, hvis du tar den her. Oh. Da er det bare loft igjen, da. Ja, her er det lenge siden jeg har vært. Hvorfor roter du det her, da? Herregud, Caroline. Jeg kan bare kaste deg på dyngen. Jeg vet ikke helt. Ja, det kan jo være vi finner noe vi burde ta vare på. Da våre foreldre døde, noen få måneders mellomrom, var det Emilie og jeg som fikk i oppgave med å gå gjennom huset. Sortere ut de viktigste papirene, samle sammen fotografier, brev og annet vi synes vi burde ta vare på. Dele det vi mente var verdt å dele på, og kvitte oss med resten. Gjennom salg, eller som Emilie så riktig sa det, rett på dyngen. Caroline? Ja? Skal vi gå ned og ta en kaffe, kanskje? Ja, det hørte som en veldig god idé. Dette var et fint sted å vokse opp, var det ikke? Ja, det var et beskyttet miljø på mange måter. Ja, jeg kan bare huske én stor tragedie. Ja, skal vi snakke om noe annet? Jeg har ikke så lyst til å tenke på henne nå. Ja, kanskje skal gå opp og rydde, for så bruker du parten din. Ja! Skru opp lyset. Ja! Vi har vært der i flere timer. Ja, vi har vært der en stund nå. Vi har vært der i rundt 3 timer. Men så er det jo bare den kiste igjen. Men husker ikke jeg. Husker du den? Nei, men det er jo ganske lenge siden da, Emilie. Den er låst. Har du sett en nøkkel? Nei, men jeg tror jeg så et brekkjern nede i kjelleren. Jeg kan gå og hente det. Ja, gjør det du. Jeg fant ikke et brekkjern, men denne funker sikkert. Ja, det er bra. Første som er yngst. Ja. Kjenner du den vonde lukten nå? Ja, det er sånn det lukter på gamle loft. Gamle dager lukter slik. Ja, du har vel lett. Jeg tror ikke jeg får den nå. Gå litt lenger til siden. Du må jo stille til. Gå litt inn mot kisten da. Ja. Vi gjør det på 3. 1, 2, 3. Åh! Åh, Gud, bedre! Vilma! Det er din tid til å telle, Caroline. Ok!
Åh, hei! Er det dere, jenter? Hvor har dere gjort av Vilma, da? Men du skjønner, vi lekte jenter, og så fant jeg henne andre. Og så lurte du på om du hadde sett henne? Nei, jeg har ikke sett henne, i hvert fall. Så bare hører med Harald! Du har ikke sett Vilma, har du? Nei, det er ikke. Nei, men vi må ta oss noen klær, vi også, og så, ja, så kommer vi ut og blir med leter med dere. Ja, ja, ok! Hei. Got the words to change a nation, but you're biting your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. You've got a heart as loud as lions, so why let your voice be tamed, baby? Hun har stukket opp hit og gjemt seg i kisten. Og så har lokket falt ned. Kanskje hun ble slått i svime. Eller så smekker låsen igjen. Senere. De brydde seg ikke om å lete så grundig. Herregud. Men kan slike låser smekke igjen med Emilie? Jeg aner ikke. Men det er ikke så mye mer vi kan gjøre nå. Ikke i dag. Vi er alt for sent ute, Caroline. Ja. Men Hvis hun hadde sneket seg opp dit alene, da ville jo luken vært åpen og trappen stått nede. Hva er det du driver med? Bare, og sleng den fra deg. Ah.
jeg filmer. Du må ha på deg hatten. Hatten, Lars. Hent hatten, Lars. Det liker. Faen, dette stativet her, ass. Man ser våre puppene dine, Mål. Ja. Klipp bort det.